Nei, se så julet og koselig skulle være her i dag da, hæ? Må nesten ta for meg en sånn nisselue. Åh, det er nå desember snart. Jeg begynner litt tidlig på jula. Jeg begynner på jula en dag før tida. Det synes jeg. Det er adventstid snart, vet du hva det er. Og fordi at det er adventstid, så tenkte jeg at vi skal gjøre noe litt sånn spennende som jeg aldri har fått gjort før. Og skal nemlig lese hatkommentarer, ikke sant? Og selve konseptet med hatkommentarer er veldig interessant for meg, fordi at jeg har kind of ikke fått veldig mange hatkommentarer opp gjennom året. Faen, jeg mener altså, jeg har alltid sagt at hvis du gjør noe rett, og du gjør noe bra, så kommer folk til å bli sjalu på deg, ikke sant? Og da kommer hatkommentarene, ikke sant? De dundrer inn! Og det skal hagle inn, vet du! Det var det som skjedde når jeg begynte å streame. Når jeg begynte å streame, milevis med hatkommentarer, det er ikke kødd engang! Det er en lang historie som jeg ikke skal fortelle nå, men jeg slutta på skolen, sant? Og det klikket jo folk før, og da fikk jeg dritmasse hatkommentarer! Det var dødstrussel på dødstrussel på dødstrussel! Det var herlighet! Og jeg satt der bare, wow, wow, wow! Bitch, slapp litt av! Jeg lagde en Facebook-post liksom og ble instant i Norges største hatobjekt, egentlig. Som den lille attention-hora som jeg alltid var, så syntes jeg det var kjempeartig, ikke sant? Nå når jeg har holdt med YouTube i fire-fem måneder eller noe. Jeg vet ikke hvor lenge det var siden jeg begynte. Egentlig. Jeg begynte egentlig ikke skikkelig før sånn sommeren da, I guess. Men samme det. Nei, det var i hvert fall 5 måneder siden eller noe sånt, sant? Og nå er vi snart på 10.000 subs og alt. Så jeg synes det er så steike hakkende rart at jeg ikke har fått noe mer hatkommentarer. Altså, jeg skal ikke stå her og klage, det er et luksusproblem for så vidt. Å nei, herregud, jeg får ikke hatkommentarer, føl meg mindre verdig, Men altså, det føles litt rart. Altså, you catch my drift, liksom. Det er ingen som fortalte meg at jeg ser homo ut på flere måneder. Flere måneder! Er du klar på hva som skjer med hvis ingen kaller meg homo i løpet av et par måneder? Det verste jeg har hørt. Før var det på daglig basis, liksom. Det er en heavy justering for meg, det her. Det eneste jeg noen gang ønsker meg til jul, er å få hatkommentarer på fuckings YouTube, ok? Men det jeg ikke visste, var at juleønsket mitt skulle komme i oppfyllelse så mye raskere enn forventet. Jeg logget på YouTube her en dag, det er bare et par dager siden. Og da ser jeg det her. Har du sett deg selv i speilet? Fy faen, du er stygg! Drep deg selv, please. Få deg venner. Fy faen, du er stygg. Hvorfor hater du på en fyr som er mye kulere enn deg? Fy faen, du er stygg. Du hater på en fyr som er mye kulere enn deg. Du er bare jelly. Skaff deg et liv, please. Det verste er dere på glisse-videoen min i tillegg. Jeg hater ikke glisse. Fuck, jeg er sjalu på jævelen. Jeg hadde aldri i livet klart å blitt en like proff DJ som han. Glisse er faen meg en legende. Så shut the fuck up. Skaff deg noen venner, fag. Du er mye mer cringe. Fucking hell. Gud. Jævlig livet mitt! Leafy fag! Kill yourself! Det var nesten en drapstrussel i hvert fall, men nesten der, kara. Vet du hva? Noe som jeg skrapet sammen, det jeg hadde av hatkommentarer, så har jeg fått tilbake denne gode, ulmende magefølelsen av mindreverdighet. Det er sånn det skal være. Nå føles universet i bane for meg, ikke sant? Jeg ble tross alt født i hate, ikke sant? Så en hverdag for meg, og måtte gå på butikken! Uten å få høre at det er udugelig. Det er ikke mulig for meg å forestille meg en gang. Så tusen takk til dere jævlene som skrev til å styre deg. Det hjelper meg virkelig med å komme tilbake dit jeg var en gang. Ikke sant? Herlighet. Nei faen, det er godt å få litt sånn små hate igjen, det må jeg faktisk si. Men, hør etter nå. Nå har jeg jo vært i den norske YouTube-community si et halvt år, ikke sant? Og jeg føler at jeg har blitt veldig imponert, egentlig. Jeg hadde forventet at det skulle være mye kvassere. Altså, det irriterer meg at jeg får så lite kritikk
på ting jeg lager, fordi at jeg er aldri fornøyd med videoene mine, og jeg synes alle videoene mine er shit. Så det har vært perioder jeg har direkte irritert fordi at ingen har kålet meg ut på de dårlige delene av videoene mine. Men naturligvis, nå sitter jeg i timesvis og redigerer hver video, ikke sant? Så det er mest sannsynlig bare i hauget mitt, så videoene mine er kanskje ok, I guess, men altså, det er sånn, det går fortsatt inn på deg. Når du lider av ekstrem perfeksjonisme og sånne små ting som du aldri blir fornøyd med i en video, som det spiller ingen rolle hvor lenge du sitter og fikler med det. Og det irriterende delen er når ingen kåler ut på det uansett. Og det er sånn, faen, jeg hadde fortjent en hatkommentar for den videoen her. Altså, jeg tenker på sånne serier som Henrik kjeder seg, for eksempel. Serien handler om at det skal være shitty. Det er ingen som klager på en dritt der. Come on! Altså, jeg lover, jeg kunne gjort en tommel opp av mine egne videoer, og det hadde blitt cringy. Litt sånn low-key forvirrende. Men, poenget mitt her at det norske community er så mye hyggeligere. Det er sant at folk er mye mer... føler som at folk er veldig redde for oss å såre hverandre på et vis. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor. Altså, vi er på internett. Det skal være hate på internett. Internett handler om hate. Du skal hate på hverandre, du skal... Altså faen, det står jo i Bibelen omtrent for internett. Du skal kalle din neste en faggot. Ikke sant? Det er sånn som det stått ut som faktisk skrev Bibelen. Det er helt steikestandard. Og mobbe hverandre på internett. Det er tross alt internett jeg snakker om. Så ja, det ble en ganske kort video. Det ble veldig lite hatkommentarer, men det... Jeg har alltid hatt lyst til å lage en hatkommentarvideo. Faen, altså. Det har ikke før jeg spør dere om å kommentere så mange hatkommentarer som mulig. Fucking... Hva? Fuck, det hadde vært artig, da. Hvis dere kunne roaste meg, faen, det hadde faktisk vært meget gøy. Ok, men gjør det. Ok, så kommenter på den videoen her. Faen. Roast meg i kommentarfeltet. Skriv ei stygg. Skriv ei ser helt jævlig ut med briller. Men vær litt kreativ. Vær kreativ. Ok, vær kreativ. Skal du fornærme noen, så vær litt kreativ. Sleng på litt sånn... litt kreativ vibbe på det, ikke sant? Ikke bare si at jeg er stygg, for eksempel. Det er ikke morsomt. Det må være morsomt. Det må være litt sånn... Hard hitting, ikke sant? Det er ikke lukt at noen sier stygg. Eller at noen sier ikke morsom. Helvete, det kommer jo over på barneskolen, liksom. Vær litt sluere enn det der, ok? Fy faen, jeg lurer på hvor lurt det var, altså. Men ja. Oh god, ja, det er greit. Men det var dagens lille video. Tusen takk for at du så på. Men se oss igjen i morgen klokka 3, folkens. Tusen takk for at du kan se på meg. Dere er et fantastisk publikum. Jeg elsker dere så jævla det smitje. Ha en fantastisk dag videre.